Bjørgen har full kontroll. Ja, men hvis hun fortsetter å kjøre hardt på Marit nå, så kan det bli det avgjørende rykket. Ja, 1,7 sekunder der, og nå er det 115 poeng da i verdenscupen. Kanskje ja, se her nå. Ja, nå har hun kjørt nedover her, har luke, men vi vil gjerne se hvor stor den luken er da. Det får vi vel se her da. Hvor er Kowalczyk? Nei, hun har helt tydelig tatt nedover. Mye. Her må det nesten ha skjedd noe. Kan ha tatt så mye da? Ja, det kan hun. Hvis Marit kjørte hardt etter det punktet vi så henne og fikk 5 meter over toppen, så har hun alltid ekstremt god gli, og da vil hun seile ifra. Det er ingen overraskelse. Ja, da kan hun Marit ha mange topper, mens Justina ikke har så mange gode ski. Det er nok enda større forskjell her, at Marit har mange gode par, mens en del andre løper har maks ett. For det virker ikke som det var så stor forskjell på de to på de første rundene. Luken på denne tremila dukker altså opp i utforkjøringene ned fra Frognerseteren mot Holmenkollen stadion igjen, utenfor bildet. Det blir jo mye ut av det her. Ja, det blir mange, mange sekunder få beskjed av Steinar Mundal om hva som gjelder nå. Det må jo være borte i 10-12 sekunder. Det er utklassing skimessig hvis det ikke har skjedd noe opp i en sving der. Men det bare øker jo her også. Altså, alt tyder på at hun har fantastisk glid igjen. Ja, det var den eneste individuelle distansen hun ikke vant da under VM for et år siden. Ser ut som hun skal få revansje i forhold til det i dag. Og avstanden, den er godt. Over 10 sekunder nå. Og det beste jeg har sett av Marit i klassisk i vinter, egentlig. Helt på høyde med det var i november-desember. Og det er over 20 sekunder, og dette vil jo Marit få beskjed om. 20,5 sekunder. Ta 20 sekunder fra det høyeste til det laveste punktet.